Buddy. This is a problem. It's not a problem. You alienated part of America. I alienated crazy people. You couldn't resist, could you? Jesus, jeg håber, jeg kan blive klæder på ham snart. Ja da, det kan vi se. Jeg må finde mit dæk. Du ved, mine buffs are a motherfucker. Åh, de driver ikke en joint. Det er præsidenten liksom, jeg driver ikke en joint i gangen og shit. So you agree you have a problem? No, you do. You're the communications director. Fix this. Can you give me 100% employment? No. Will you get married? Fuck no. Åh, jeg har noget tigger. Now when you say it publicly. Mike Tyson's died. Mike Tyson har ingenting for mig. Mike Tyson har ingenting for mig. Du kødder ikke med Mike Tyson. Han kommer til at slå dig. Mike Tyson. Perhaps Keith has some good news. Knock your lights out. Okay. Jeg tror jeg må ta invitere deg full fart. Det ser jeg her. Cool. Invite friend. Da var du. What the fuck? Er du i gamet dette allerede, er jeg ikke? Nei. God damn it. Okay, jeg må save først. Okay. Jeg tror du blir nødt til å invitere meg på nytt straks, men det skal jeg finne ut av. Okay. We'll load character, clothes and vehicles from another game, okay? Ha, inviter meg igjen. Okay. Se her. Invite friend. Jeg vet ikke om du er venn. Det er vanskelig. Hvis jeg må lage karakteren på nytt, så gidder jeg ikke. Det skal du ikke trenge gjøre da. Ok, nei, jeg kunne load fra min egen load game. Nei, save game, mener jeg. Ja. The host is busy and has asked you to wait. Ja, jeg restarter mission. Må begynne fra checkpoint når vi starter på ny. Ja, retry for mission start. Jeg feiler å gå til konferanserommet. Det er ille. Det kom en stygg neger og bare stoppet meg fra det. Fikk lyst til å slå han. Perhaps Keith has some oh my god, du kunne ikke lage en stygg kjæring. Du ligner på John Travolta i hans nye film. Ey, eat a dick, ok? Bunch, du kan faktisk... Ja, bare vent, jeg kan slå deg. Bare vent. We've got enough clout right now for one major bill, not both. What do you want me to push forward? Do you want to be the president who cured cancer, or the president who solved world hunger? Kan ikke ta begge? Vi er to stykk. Ey. Det er du som må velge. Feed hungry, cure cancer. Let them eat cake. Hæ? Fuck cancer. Yeah, fuck cancer then. Well, cancer had a good run. It's time to put it down. Good choice. Good choice. Det der en kjent fyr, han den som vi snakket til. Det stemmer til en jævlig kjent skuespiller. Okay. Now, you listen here. If you think you can cram your agenda past Congress, you are in for a rude awakening. You hear me? Now, let me tell you a little something about the greatest word in politics. Filibuster. Okay. Punch a dickhead. Punch a dick in the head. Jeg ser ingenting der. Han bare står der med hendene på hoften. Jeg gikk først, så jeg får muligheten. Allow me to retort. Punch a dickhead. Bonjour, Doris. Are we still on for tennis? Kom igjen, sidekick. Oleg and I are about to head over to Camp David to watch some Nightblade. Yep. You down? Ah. Boom! Of course, I'm in, Josh. I'm your number one fan! Nice work, Oleg. My grip. The president's words were taken out of context. Kinsey, what's the right context for, and I quote, I'm the patron saint of America, we should probably look into changing the Pledge of Allegiance to one nation under me. That's a great question. Jane,
I think we have a problem. Oh, not you two. How many times do I have... Asha and Miller are waiting for me in the Oval Office. If MI6 needed something, they would send it up the chain, not fly across an ocean. They said nobody back home believes them. Jesus, what's going on? They think we're about to be attacked by aliens. I gotta go. This is serious. You know that Kinsey's been saying the same thing. When did you start taking Kinsey seriously? When the people who helped us save the world said we should. All right. I'll swing by after I... Oh my god. Hey, yes. I knew it. Hello, human. Ah, you ender der jo lige her. I didn't need you. Ladies and gentlemen. This is not a time for fear, but a time for celebration. Today, the best and brightest among you will find salvation within the Zin Empire. I'm smarter than all these people. Kinsey, no! You shall be. Protect the president! I do love your spirit, my dear. I'm Zinyak. Pleasure to meet you. Would you like to join me for a ride? Splendid. Så hørte vi af aliens. Ja. Man spurgte du i hvert fald. Ja, men han ødler huset mit. Ja, det skal han få hjem for. Men fan heller, jeg vil jo... Skille mig... folk. Okay, hvorfor driver du at blive knullet? Fordi... Vakter du skidt på mig? Nej, de driver humpa på dig. Okay. Okay. Det var det, det var. Okay. Det er så korte ødler. Såg du den? Jeg var oppe. Thank God you're right. Are you okay? Where is Matthew? Takler de mellom beina og slår han i kongen. What is happening? Jeg med våpen da, helvete. Hakle! Hakle! M12-16. I'm meeting up with Matt. I'll be in touch via comm. Keep your head down. Giv M12-16. Hey! Fikk shotgun. Jeg går. Yes. Guns. Magnificent guns. Has hakle. Kom igjen nu. Come on, this way! Hakle ro. What the fuck? Keith! What the fuck? God damn it! Where are you? That one. Oh, oh, you shot him in the head. Det var det. Han var vänlig. Där är en alien. Jag ser ingen. Nej, jag skjuter. Fuck it, jag går vidare. Ja, cutscenes over allt då. Shit, please! Hatt masse cutscenes. Nå fikk jeg ikke skyte. Ja, du... Shit! Oi, det var jo mange av dem. Ja. Kan jeg gå i dekken? Jeg tror det er bak oss. Det var det jo. Ja. Ok, det ser du på kommenterende. Hva er det? Hva sa du på da? Jeg er jo snart død. Neida. Sett deg ned med kontroll forresten. Ok, takk skal du ha. Jeg må faktisk holde den inn da. Ja. Oh, se nu. Det er komplimentet mitt. Hvilken kan trykke du på? Se på komplimentet. Få se her. Jeg får ikke lov. Jo da. Sett. Se. Oi, det var mange av de her ute. Veldig mange. Mon dieu. How many of you are there? Yeah, shut the Let's fuck turn. Up og gå videre. Activate South Portico defenses. Let's do this, you beautiful monstrosity. Holy fuck! Skal jeg få bruke denne? Det skal jeg få alt, like. Ok, hva skyter du? Hva skyter du på de da? Ok, du må skyte litt lenger framfor de, faktisk. Jeg vil skyte dere alle ned! Du stole mine venner! Ja, altså litt over det.
with my cabinet. Hey! You think you can come here? Okay, Andre will be sleeping at the fashion. This is for Madame Brute. You must be mad to take me on. Hey, the mist snap sheet, Rakata. Hey, soda. This one is just because I want to. Ja, en fett gamle skitspende. Det er hovedversjon. Tredje versjon. Ja. Den der klarer ikke jeg å ta med. Takk etter, kanskje. Ja, han er den da. Åh, den krasjer jo. Nesten i hvert fall. De må fortsette å skyte på dem med raketter. Hvorfor? Det blir for enkelt. Kompisene våre ser jo inn i... Hva? Rett i armen på ham. Ja, men lander rett i handen. Get off my lawn, you son of a bitch! Beste tingen å si til en som er fire ganger større enn det. Ja. Gi han ordret. Well, hello there. Men hvorfor er det at jeg ser deg på cutscenes? Både jeg inviterte deg. Karakteren er kjedelig. Neida. Now, not so fast. Jeg visste aliens var engelsk. Not so fast. Det der var Zidane headbutt. Did you really think you could stop me? Shit. Du vet om det. Yeah. Human arrogance. Det var i B-Amerika. Ja, ja. Siste kampen hans. Nasjonale kampen hans. Nå, italiener fortjente det da. Bravado me to death? Han Zlatan har slått det samme fyr. I'm going to have fun breaking you. Ok, hvis det skal være så masse cutscenes gjennom hele spillet, så kommer jeg til å bli veldig irritert. For helt til nå så har vi kanskje spillet i 5 minutter. Oh, hva? Goodness me, what a dream. What the fuck is this? Dette er... Hva faen? Slutt med kutsen! Jeg har sett, jeg ser det. Herregud. Jeg ser meg. Folkene som laget dette spillet må ha vært på veldig sterke medisiner. Det var jo planlagt at det skulle være en DLC først. Hva da? Dette spillet? Ja, men så bestemt vi får lage et nytt spill i stedet for. Selvfølgelig, hvorfor ikke tjene mer penger med hvis man kan det? Jeg var bare om du kunne sjekke hans mail for ham. Oh, and your friend Pierce called. I'm sure he has some crazy new get-rich scheme. Oh, that Pierce. Such a card. And someone named Dex stopped by earlier. I didn't recognize him, so... Hva i helvete er poenget med det her? Jeg vet ikke. I think I heard Timmy deliver the paper earlier. Could you fetch it, dear? But of course. Jeg blir emo. Jeg kommer til å skjære meg selv. I did only I, neighbor! Kan jeg slå han? Kan prøve. Bare for at han helsa på meg. I wonder what is going on in the world today. Ok. Slit du? Ja. You ready to meet the fine people of Steelport? Well, get in the car! Snut, skyt han. Do I not usually drive? It's your world. Go ahead. Det står brake for stop signs. Det står brake for stop signs. Ja? Hva faen er det for noe tull? Boy,
They sure are anxious to meet you. They? Seriøst? You okay, do that. Have a queer sense of humor. Jeg prøver at synge, hvis jeg siger det, man. Now, what's that you say? Something is wrong. Styrer den veien til Skotland. Can't wait to get out to the lake this weekend. I hear the fish are really biting. Kanskje jeg dreper han, Snut? The fish? Please, do not change the subject. Don't you worry. We're almost there. F4, jeg vil sette meg bak han og knekke nakken. Battlefield opplegg. Careful now! Jeg har John Travolta i baksetet. Jeg har John Travolta i baksetet. Yeah, riding shotgun. Well, here we are. Why don't you glad hand a bit? We got time. Okay. Ja. Ja, kunne han gå når han... Hva heter det? Fy faen, det er så jævlig irriterende. Can I get a picture? Nei. Aww, thank you kindly. Looks like it's time. Your public is waiting. Oh my stars, it's the president! Hi, how are... What the f***? We don't use that kind of language here in Steelport. Oh, nu kan jag spela. Nu kunde han spränga plötsligt. Yeah. Where the fuck are you and how the fuck did I get here? You bitch, Avilicious. Kör då. I have to get the fuck out of here. Han driver ju oss. Hello? Hello? Kinsey! Kinsey, where are you? Finally! Du kjører uten å kjøre på folk. Hæ? Du kjører uten å drepe hele byen. I am only driving a car. Gjør det. Nei. Så kan du ikke kjøre fort her? Nei. Jeg holder inn i dommeren her nå. Hei, du prøver å stikke av. No shit. Det er ikke noe mat. Det var en rundkjøring på GTA 4 der det var masse jøder jeg brukte. Og så var det en... What the fuck? Du ble påkjørt, faktisk. Jeg ser blodplekken. Jeg så det. Det var en rundkjøring i GTA 4 der det var masse... Kill cops! Åh, hånden min er oppfylt! Fuck you, pig! Fuck you, piggy! Hey! Jeg er hostage, bitch! Fucking imbecil! Din idiot, jeg hadde en sånn fucking skissel. Jeg så det, jeg likte det ikke. Jo, for da kan ikke de andre skyte meg. Du kan. Nei. Jævla mongo! Bra shit. Er du klar det her? Oh shit! Nei, slutt å skyte meg! Vi må aldri referere, for å komme videre da! Lucky Blatcher. Ja, takk. Pass mayhem, lett. Ikke noe problem. Mayhem, god! Ei, ei, ei! Never stops being fun. You're doing great. The simulation. Snitten. Wait a minute. Fuck you, piggy. What is happening? Oh, masse snittbiler der også. Satan, hvor raskt han var å reload den rakkeplatsen. Fy faen, meg kortere tid enn M16. Og pistolen. Jeg snitt.
Agent Smith? Couldn't leave well enough alone, could you? Okay. You had to push and push and push. Han började teleportera den här jäveln. I hope you've enjoyed your last moments. Har du tänkt att skjuta på den eller? Jag driver och tömmer raketten igen. I ett sätt. Nej, jag såg aldrig skuddet dina.